you know that, yeah, you know it. We're just getting started, baby. Modellen vi ser her nå, den har skikkelige jetmotorer på. Dette er jo den nye flytypen, eller helikoptertypen, som har overtatt etter disse gode gamle Sea Kingene. Ja, folkens, da ser vi første fullsize fly ut på banen. Dette her er en flytype som er velkjent for mange. Det er en dobbeltdekker. Det er altså, så dere ser, 2 vinger oppe. En under og over. Og dette her er en Navy-versjon fra 1943. Dette flyet har en stjernemotor. 7-sylindret stjernemotor på 220 hester. Og nå ser dere han lager litt røyk der ute. Det er ikke brann i flyet, men han har et sånn der effektanlegg som gjør at han får lage litt mer show. Der var han av banen, han er jo i luften på 50. Den flytypen er jo et Stearman, heter det, bygd i California Så piloten han har vanligvis skinnhjelm og skinnjakke, briller og skjerf som beskytter sin hørevind, fordi at det er selvfølgelig veldig vindfullt inne i flyet der når han er oppe. Der gjør Håvard en manøver som heter Hammerhead. Så dere ser for dere en vanlig hammer, fasongen på den. Så er det altså et vertikalt opptrekk, og så snur han flyet akkurat når flyet vil mest dette bakover. Da gir han fullt sidero, og vipper da flyet over og med motoren rett ned. Ser i hvert fall gulfargen på Boeingen i dag, den kom til sin rett, det var ikke vanskelig å få øye på flyet.
I dette flotte været som har, så viste han godt igjen. Her kommer han inn i en low approach. Som dere ser der, så ser dere på Håvard sitter det med Håvard han kjent for i flymiljøet. Han veldig aktiv i all slags flytyper. Særdeles. Nå er det litt sakte flygning her, opp imot vinden, og så kan det gå ganske sakte altså med disse maskinene her. Ja, det er helt fantastisk. Håvard, han til daglig så jobber han jo som maskinist og heisoperatør på et redningshelikopter i Florø. Og hvis det er noen av dere som sitter i et program som har gått på fjernsyn, så heter Reddet på TV 2, så er Håvard med i dag programmet.
Her er det en 4-sylindret Lycoming 160 hestekrefters motor i denne flymaskinen. Så han er en liten sprekking. Det er i hvert fall ingen tvil om. Splitter ny, men han er ikke 2000. Han er den spesifikke flytypen. Eller den må du titte eksemplarer. Ja, det er noe i Amerika, det er jo der de pleier å bygge fly, og denne her er intet unntak, det er et amerikansk fly. Det er blitt bygd fra 1970, og det er bygd mer enn 6000 fly av denne typen. Maksfarten på denne her er 250 km/t. Fotopass. Ivar med på med sin Super Decathlon. Dette er en veldig vellykket flyoppvisning. Det er vel fortjent. Det var egentlig meningen at vi skulle ha 2 Saab Zafira her i dag og fly en oppvisning i lag, men den ene kom seg dessverre ikke opp til Stord i dag på grunn av et teknisk problem, så de ikke klarte å løse før i dag da. Så da blir det et single solo i stedet for. Flytypen, eller dette flyet som vi har her i dag, det er bygd i 1957 og har vært i det norske forsvaret, og spesielt på Værnes, frem til 1983.
ser vi Eriken er på vei inn fra sør. Han passerer oss nok med både 300 timer og han passerer. Flymaskinen er en 6-sylindret motor igjen. Så det er en spesiell lyd. Erik Andreas inn for en fotopass. Det er litt sidevind her i dag, så hvis dere følger nøye med nå, så ser dere at flyet vil komme inn litt på skrå. Det er helt normalt. Vinden vil presse flyet litt på skeiva inn, men det er helt vanligt. Ser da at Erik Andreas takler det veldig bra. Det er litt vindskjær og her på Sørstokken. Det er jo ikke den enkleste flyplassen i verden å lande på, men dette her gikk veldig bra. Fantastisk bra oppvisning fra Erik Andreas fra Sola flystasjon.
Nå var det egentlig meningen at dette SAR Queen-helikopteret skulle komme og gjøre en oppvisning for oss her. Men de har meldt avbud nå i siste liten. De har vel muligens fått et oppdrag da. Så om de kommer litt senere, eller om de ikke kommer, da er uvisst akkurat nå. Men jeg har i hvert fall fått beskjed at de kommer ikke som planlagt. For de skulle kommet egentlig nå om et par minutter. Dette her var jo uten tvil en av de viktigste treningsflyene som de hadde borte i Amerika og egentlig i hele verden da i førkrigstida. Og det er jo blitt produsert i et himla stort antall da. Det er jo over 15 000 ble produsert bare i Amerika. Og disse flyene ble også produsert i Canada på lisens, og det er mer enn 4.500 fly som ble bygd bare der. Harvarden, som jeg ser nå er på vei opp, dette er en flytype som fløy allerede rett før krigen. 1938 var første flygning med disse her. Maksfarten på dette flyet her er ca. 335 km/t, så det er jo ikke av de raskeste flyene, så det er jo ikke et jagerfly i den forstand. Men de har hatt bevæpning før i tiden. Når de har vært operative, så har de hatt blant annet 3 maskingevær som har vært inni vingene. Så det er jo et fly som har vært i strid, men det er jo ikke som sagt et jagerfly på linje med en Spitfire eller en Mustang, så da flyr nesten dobbelt så fort som denne her da. Står her med flyklubben og lurer på hvor mamma er. Og jeg tipper mamma lurer på hvor hun er også. Men hun er altså i gode hender, og hun står her framfor flyklubben. Så det er bedre å komme. Mari og Glenn.
Fantastisk, det hører vi. Der er Thomas Gundersen på bakken igjen etter en vellykket oppvisning med sin Harvard. Akkurat den spitten som er her i dag, den ble bygd i 45, så den har ikke vært aktiv under selve verdenskrigen. Men han ble jo bygd da helt i slutten på krigen da. Og hva så er det beste flyet av Spitfire eller Mustang, den diskusjonen den pågår den dag i dag. Så da ble vi aldri enige om. Men det er forskjellige fly, men de har mange forskjellige modeller og utgaver, motorer og diverse. Men de har ytelsesmessig og sånn, så er de ikke så veldig langt ifra hverandre. Mustangen er jo litt raskere. Spitfire den har litt bedre manøveregenskaper, så de utfølger hverandre på en måte. Og det er vel også mange som sier da at Mustangen, North American Mustang, sånn at det er jo amerikanerne sitt svar på en Spitfire da. Espen Kjetland fra Sola, han også har en lignende bakgrunn som Rein Inge. Ekstremt interessert i fly. Og her ser vi Mustangen komme. Så vet ikke jeg. Jeg kommer i hvert fall veldig gåsehud av lyden på disse flymaskinene. Der ser dere Espen i spitten, han bryter ut av formasjonen.
skal nå demonstrere Spitfiren sine egenskaper. Jeg synes jo spesielt at lydbildet på disse to flymaskinene her er helt spesielle. Det er råkraft. Og akkurat nå, hvis dere ser Spitfiren, så vi jo nettopp den veldig spesielle vingefasongen som Spitfiren er veldig kjent for. Den har en litt sånn elliptisk vingefasong som gjør at den er veldig raske svinger og harde manøvrer, så da kreves luftkamp. Og så skal vi ha en jack opp med Håvard Dahle, så fløy den Stearman litt tidligere i dag. Og så etter da så skal Vampirene opp og gi oss en gnistrende oppvisning før vi runder av med det. Full spiker. Over 500 000 flytimer bak seg i forskjellige flytyper. Veldig entusiastisk mann. Og han er fartøysjef på Biltema sin Mustang i dag.
Fantastisk. Blant annet så diameterne på propellen litt større. Og det er en av design på propellen også, derfor så blir det litt mye. Mustangen er også et litt større fly og en god del tyngre enn Spitfire. Mustangene var jo et jagerfly under krigen, og da har jo hatt forskjellige roller. Det er blant annet utstyrt med maskingevær i vingene. Og det er også et fly som har levert bomber. Det har hatt bomber under buken og på vingefestene. Og jeg vet at det har vært brukt til å slippe torpedo. Et fly som har blitt brukt til mye forskjellig under krigen. Men det er først og fremst et jagerfly. Her ser vi Reininge og hinker med vingene, og da... Så han går opp i 12-13 fot og gjør seg klar for oppflygning og landing. Nå ser vi Reininge med sin Mustang på vei inn på landing. Litt ettertenning da må vi regne med. Fantastisk. Vi gir Reininge Hoff en god applaus etter en veldig flott oppvisning. Ja, folkens, nå ser vi Håvard har fått jakken ut på rullebanen.
tar av hvert øyeblikk. Håvard har jeg jo snakket om tidligere i dag, men kan jo ikke enten gjenta at han er jo en blodfan av flyging, flymaskiner og veldig teknisk oppegående mann. Fløy seilfly når han var 15 år og hadde flysertifikat når han var 26. Og han har fløyt mange forskjellige flytyper, blant annet flere vi har sett her i dag. Super Decathlon og Saab Safir, Boeing Stearman og så diverse. Nå tar han av med sin Jack 50, det er jo et enseters akrobatikk. Det er en flytype som er bygd for veldig hissige akrobatikk. Tåler veldig mye. Og det er jo et russisk design. Jeg mener de er bygd i Ukraina. Litt spesielt med de flyene er at de ble bygd på en sånn måte at de fløy de bare i 50-60 timer, og så skrotet de bygde der, så ble det så fort. Når jeg ser lydbildet er jo veldig bra på det. Det er jo en 7-sylindret stjernemotor som står igjen. Toppfarten på dette flyet er 470 km i timen, så det kommer godt av på det. Og dette flyet kan ta av på så lite som 125 meter uten motvind, så det tar av på en veldig kort distanse. Flyet var jo i utgangspunktet bygd for å trene jagerflypiloter i Sovjet og i de landene borti her. Og hvis dere da legger merke til en liten detalj på flyet, at når dere ser hjulene som han har trekt inn, de er ikke helt inne. Halva hjulet stikker ut under vinger. Og grunnen til det er at det var dessverre ganske vanlig at en flyelever glemte å ta ut hjulene før de skulle lande. Så dette flyet da tåler å lande med hjulene inne. Det ødelegger propellen, men hjulene tar av for støyten, så det er bedre til å bytte propell, og så kan flyes igjen med en gang. Ser Håvard, han trekker veldig hardt. Dette flyet der tåler jo inntil 9G, for de som vet hva det er. Det er jo en måling på hvor mye krefter du får på kroppen når du gjør harde manøvrer med en flymaskin.
360 hestekrefter på en 7-cylindret radialmotor. Og klarer du å gjennomføre en omvisning, ikke en omvisning, men oppvisning på denne måten her. Med Håvard bak spakene så synes jeg han gjør en veldig god oppvisning. Her kommer Håvard inn for en siste forbiflygning, et fotopress. Han klarer ikke å stoppe, vet du. Han koser seg nok nå. Endelig er det flyttet opp til masse folk. Alt er ikke helt på is i gang. Holder veldig godt ned i dag. Der var Håvard på bakken. Kanonbra oppvisning. Applaus til Håvard. Dette her er mer show og galle. Nå kjører han med ryggsystem på bakken, så ut som han står i full fyrerute, men det er ikke. Silver, northbound traffic, runway 14, and traffic that departed is heading east towards Oslo. Silver, will line up runway 14. Flymaskinene er jo begge Vampire, men de er likevel ikke helt identiske. Dere ser nå den som er kommet ut på rullebanen, den er en toseter. Og den som kommer bakerst, så han Martin Tesli flyr, da er en enseters Vampire. Enseters Vampiren, den har en topphastighet på 880 km/t.
Og det var jo selvfølgelig svært raskt i sin tid når denne flymaskinen ble introdusert. Den overtok jo egentlig for både Spitfire og den type flymaskiner da. Og det er altså han Martin Tesli, som har callsign Tintin. Han flyr den som fortsatt tekster bort. Og den toseteren der er jo han finske Jyri Mattila, som jeg hadde en liten prat med før showet startet. Han flyr da den toseteren. Og den er også da utstyrt med finske flyvåpene sine emblemer. For den skulle jo til Finland nå etter han har vært her på Stord. Og dette her da blir jo en formasjonsoppvisning. De flyr jo i lag og gjør de samme tingene. Flyr med en 4-5 meters avstand til hverandre. Begge disse pilotene er jo til daglig i flyvåpenet. Jyri i det finske og Tintin i det norske. Og Tintin han flyr jo, han er en av de som har mest flytid på de norske F-35 jagerflyene. Så han er en meget erfaren jagerflypilot. Så nå hører jeg de spoler opp her borte, så nå er det straks av gårde. Og han har også flydd Eurofighter, som er jo et veldig kjent moderne jetfly. Svenske Gripen, og han har flydd franske Rafale. Og han nevnte jo i praten før oppvisningen begynte at han også fløy F-18 Hornet. Det finske flyvåpenet hadde jo også Vampire som sitt første jagerfly da på 50-tallet. Og det er derfor de har nå lagt på finske flyvåpene sine emblemer på denne flymaskinen. For nå skal den være i Finland en periode og vise seg fram på forskjellige flystevner. Her kommer det et pass igjen, ja, og det er hestehjelpen.
straight. City. Next will be loop. Som dere ser nå, dette her er jo fly som går litt raskere enn mange av de som har sittet her tidligere. Altså, de har en veldig stor svingradius. Og nettopp var de oppe i drøye 5000 fot før de svingte og kom tilbake. Left brake, go. Runway 14, wind 210 degrees, 9 enough. 01 will land, runway 14. Her kommer han inn med fullt trykk på turbojetten sin.
until I found you. We're just getting started, baby. I can't control myself lately. Oh, but you know that, yeah, you know that, yeah, you know that, yeah, you know it. We're just getting started, baby. I'm not going anywhere 'cause I feel best right next to you. Move next to me and show me all the things you wanna do. Oh, I can't wait to try them all. Going around the world in on fancy cars. Look at all the stars. I can't believe this is true. It took 5 whole years to find